Oppgave 1.34 er litt vanskeligere. A. Konstruer en rettvinklet trekant av C der vinkel B er rett, AB er 5 cm og AC er 6 cm. Starte med å lage et linjestykke med bestemt lengde. Her. Det skal være AB som er 5. Så lager vi en rett vinkel i B med vinkel med fast størrelse sånn. Trykker på A, trykker på B, gjør 90 med klokka. Ok. Da går den opp sånn. Så skal vi lage hjelpelinje opp her ved å trykke på linjeverktøyene og velge stråle gjennom to punkt. Sånn. Den, der og der. Det er grei. Vi flytter oss litt ned her. Sånn. Den opp dit. Så må vi lage et linjestykke med fast lengde til derifra og med lengde 6, og det skal vi bruke til å lage en sirkel som forteller hvor punkt C skal være. Går vi da på sirkel, definerte sentrum og periferipunkt sånn A til C, da vil punktet C det skal ligge der oppe, for da vil jo AC bli akkurat 6 cm langt. For å finne akkurat hvor det punktet er, så går vi på punkter her borte og velger skjæring mellom to objekt. Så da først trykker på den strålen der, og deretter på sirkelen, så får jeg punktet det som ligger her. Kan jeg ta linjestykket mellom to punkter, fra A til D. Da den greien. Nå har vi jo en god del objekter her som ikke trenger å vises. Hvis jeg går på pila her, så kan jeg sørge for at, ja, som du ser, så forsvant forbindelsen her, og da legger jeg inn nytt linjestykke med mellom to punkt, mellom det punktet og det punktet. Da fortsetter vi å skjule objekter som ikke trengs her. Ikke trenger å vises. Du må ikke slette dem. Hvis du sletter dem, så forsvinner også de andre tingene som vi har laget her. Du bare skjuler dem. Så kan vi måle lengden på AB. Og nei, vi bytter først navn på den her, og det gjør man ganske lett. Bare trykk gi nytt navn på det der, og skriv inn stor C i stedet. Så hvis vi flytter litt på de tingene som er her, så ser vi at det er B som ligger der. Så skal vi måle lengden på de to linjestykkene, den her og den der. Og så ser vi at det er riktig. De er 5 og 6 cm lang. Regn ut arealet til på B. Regn ut arealet til kvadratet på kateten AB. Jeg skal forminske litt, trykke på den, og så zoome inn. Så flytter jeg litt på hele oppsettet her. Så skal vi lage en regulær mangekant. Her, her, med 4 sider. Ok. Da får vi det kvadratet som er på den kateten. Og vi kan gjøre det samme på de andre to sidene. Jeg merker til rekkefølgen jeg trykte på punktene på her. Ja, arealet av den her, det kvadratet her, det blir jo 5 ganger 5. Hvis vi tar opp en kalkulator da, nå er det 5 ganger 5 er lik 25. Og det kan vi bare ta og skrive inn her. 5, og den gjør litt større. Og fint. På C, regn ut arealet til kvadratet på hypotenusen AC. Ja, AC er jo 6 cm, så arealet av det kvadratet her, det vil jo være 6 ganger 6.
gånger 6 är lik 36. Då skriver vi in 36 i det kvadratet. Och gör den något större. Bättre att se. På uppgave D, vad blir arealet till kvadratet på kateten BC? Ja, det stora kvadratet är ju lik summen av de två små, så för att finna det sista kvadratet här så måste vi ta det stora kvadratet minus det här mellanstora. Då får vi 36 minus 25 och det blir 11. Så kvadratet här, det är 11. Skriften på den då. Så på uppgave E, hur lång är kateten BC? För att finna ut hur lång BC är, och vi finner det talet som gånger med sig själv blir 11. Och för att finna ut vad det är utifrån talet 11 så brukar vi kvadratrot. Och först kan vi regna ut vad kvadratrotet av 11 blir. 11. Och så trycker vi på kvadratrot. 3,316. Det runder vi av till 3,32. Bara huska det talet. 3,32. Och så ska vi skriva svaret på E med syntaxverktyget här. E. BC är, och så vi trycker på symbol här på det plus minus tecknet går bort och så ner. Och vi upp kvadratrottecknet. Kvadratrot av 11 som är lik 3,32. Så, ja. Ordner med den texten. Gör den lite middelstor och så fett. Och för att vara säker på att vi har regnat riktigt så kan vi ju måla här avstånd till längd till BC. Och den är 3,32 som vi har regnat ut här. Så det var då uppgave 1,34. Lagre.